så spännande att snacka med dere intressanta kvinnor som har så representerar så olika yrken. Och vi är också vuxna kvinnor som har levt igenom mycket I livet och lärt oss mycket när det gäller både självtillit och självbild och vad som gör oss lyckliga. Och vad som är estetisk och vad som handlar om inre värderingar och inte bara yttre värderingar. Vi lever ju I en det vi kallar en modern kultur. Och jag syns det är intressant av och till att dra fram detta med feminismen. För jag syns att den 1920-talsfeminismen som handlade om suffragettbevegelsen, den handlade om att göra kvinnan stark. Den handlade om att hon skulle se man på disse författarna. Jag driver och skriver om detta nu. Om hon skulle bli ända mer kvinnlig och ända mer stolt över att vara annorlunda än mannen. Och hon skulle vara ute I arbetslivet hvis hon ville, hvis hon inte ville det, så skulle hon få respekt för att vara hemma med barn. Någon år. Alltså det var en virker på mig som det var en större respekt för forskjellighet. Hun skulle ha det flott I familien och tanken var att mannen skulle verkligen respektera henne men jag syns att när vi kommer upp till 70-talsfeminismen så har det kommit något aggressivt in. Kvinnan får inte lov att vara kvinnlig, då är hon mansdominert. Hvis hun är glad I att bruka läppstift som jag alltid har varit, nej då är man liksom undertryckt. Hvem är det du tror du ska göra det till för? Jo mig själv för exempel och för exempel en man jag är glad I för exempel. Vi har fått en situation hvor det är väldigt harde kår I parforholdet. Det som om kjønnskampen har blitt så sterk at det nesten kampen mot mannen I mange sammenhenger. Og jeg synes liksom at ja, feminismen på mange måter nesten litt kvinnefientlig. Men Anne-Kristin, du har også noen perspektiver på dette. Jeg tenker at det en kunst å være kvinne I dag. Og særlig for at vi har jo ganske mannsdominert samfunn. Så det synes jeg veldig viktig å stå for sine kvinnelige egenskaper og verdier, og hvordan man faktisk skapt, og ikke undertrykke det, og ikke la seg styre av samfunnets krav og forventninger til hvordan man både skal se ut og gjøre og mene. Så det å finne sin egen art som kvinne, og finne sine verdier, og stå for de, uansett, det en kunst, og det vil jeg fremelske. Også det yttre og det indre. Man skal få lov å se ut som en kvinne, Men du har jo tydelig valgt det, for jeg tenker på at du en klassisk, veldig feminin, du har jo en veldig skjønnhet, og du en veldig feminin kvinne, så det må ha vært et valg for deg også, at du ikke ønsket å fjerne de feminine trekkene dine, men heller bære dem frem I en kultur hvor tross alt veldig mange da vil si at du automatisk mannsdominert. Ja, jeg jo naturestetiker, og før, når jeg var yngre, så var jeg en guttejente, spilte på A-laget med gutta og var ute og lekte cowboy-indianer I trærne og ville ikke ha på kjole. Og fikk en barbedokke så klippte av henne håret. Så jeg har måttet jobbe med mine kvinnelige egenskaper og verdier. For når du først født som kvinne, hvorfor ikke være det? Så, og jeg liker form og farge. Jeg også glad I leppestift sånn som du. Og det vi alle her rundt bordet, tror jeg. Det jeg tenker at, for det klart at veldig mange føler jo veldig press på å være veldig vakre, samtidig så hvis man synlig opptatt av det ytre, så blir man veldig lett stigmatisert, som at da kan man umulig ha noe så veldig mye opp I toppen samtidig. Og det synes jeg veldig synd, at skal du ha en lederrolle for eksempel, og jobbe for eksempel I mannsdominerte arbeidsyrker også, så må du tone ned din kvinnelighet for å bli respektert. Mm. Og det synes jeg veldig trist. Ja, det har jeg opplevd. For det, at det skal være en sammenheng der, det, så der mener jeg, det et lite tilbakesteg når det gjelder. Jeg helt enig I det, og jeg hadde den erfaringen når jeg først begynte å jobbe I norsk offentlighet, det veldig mange år siden, jeg kom fersk og fint fra Afrika, og full av selvtillit og glad I meg selv, og kom ut I dette klima. Og da var det jo det verdens største sjokk at en blond kvinne kunne ha en akademisk utdannelse og kunne være I et mannsdominert yrke. Jeg jobber mye med utenrikspolitikk og mange seriøse debatter og den type ting. At det kunne være sjokkerende I et land hvor tross alt halvparten kvinner, og vi tross alt blonde nesten alle sammen. Det synes jeg altså sa veldig mye om stigmatiseringen av kvinner, og
at det skulle være et fantastisk mediesjokk, altså. Mm. At en kvinne som blond faktisk kunne også ha en høy intelligens og stå for noe. Beate, hva dine erfaringer på dette? Jeg tenker for først, så det som dere sier det, at jeg skal bekjempe dere to, da, som på en måte ser ut som utrolig vakre kvinner, og i Mensa-klubben, jeg bruker å si, trenger ikke være dum og deilig, kan være intelligent og deilig. Og det liksom det at få lov til å være kvinne. Men du begynte så fint, Hanne, å snakke om feminisme på 70-tallet. Og den tiden der så brente de jo BH og stod på parolene og sånn. Det som jeg ser, jeg som jobber også som familieterapeut, at det faktisk endrer seg. Den generasjonen som kommer etter oss, de er mye mer likestilt med sine kvinner. De gjør mye mer altså, husarbeid hjemme, de er stolte av kona si, samboeren sin, de tenker lik lønn, får likt arbeid. Det er, jeg tror det på bedringens vei, og det synes jeg veldig positivt. Men det vi ikke tenker på, det at feminisme kommer jo av ordet femina, som betyr kvinne. Og så oppi her så har vi det bra. Da tenker jeg på likhet og likestilling og frihet, og ikke minst solidaritet. Vi ca. 7 milliarder mennesker på jorda, halvparten damer. 70% av de damene, de lever under fattigdom. 70% altså. En av tre opplever vold. Og dette er hva jeg synes også er veldig skummelt, det at kvinner eier bare 1% av verdens eiendommer. Og så jobber vi 2/3. Det visste jeg ikke. Nei, og det mange som ikke vet. Og jeg tenker derfor det så viktig med solidaritet, fordi at selv om vi har det bra oppe i Norden, enda vi kjenner ikke sånn som mannfolkene de gjelder, vi kjenner 66%, tror jeg, i forhold til hva man gjør. Så vi egentlig så er vi på noe samme nivå langt derifra, og skal vi fortsette i samme tidspunkt i forhold til likelønn, så kommer vi på 3000-tallet før vi har likelønn. Så jeg tenker at vi må vi snakker om å være solidarisk med kvinner. Jeg tror det kjempeviktig å være solidarisk. Og vi heldigvis som har treffet hverandre og heier på hverandre. Men jeg tror faktisk at vi må heie på andre også. Vi må løfte kvinner. Og så ikke minst for tvangsekteskap. Ikke minst for kjønnslemlestelse. Vi skal få komme til dere andre. Men jeg kjenner at det gjør så mye med meg. 3 millioner damer, kvinner hvert år, blir utsatt for kjønnslemlestelse. Det 140 millioner kvinner i verden som er omskjert. Mm. Så jeg tenker vi har mye å slåss for, og vi har å vise solidaritet for. Men det et paradoks også det at vestlige kvinner som da har oppnådd så mye, eller hva man kan si, som da ikke sant, har en langt større grad av, ja, kanskje vi ikke har det, men det i hvert fall det vi sier da i klisjeen vår, at vi veldig frie og sånne. Men jeg tenker på liksom, den vestlige feminismen, den har ikke i seg at den bryr seg om mennesker i andre land. Jeg tenker på situasjonen for kvinner i Syria, for eksempel. Nå jo Kari Jakkesson, jeg veldig glad i henne, nå har hun vært i Syria, og virkelig tåler ekstremt mye hets i norske medier nå. På grunn av det, jeg har intervjuet henne for Herland-rapporten, jeg driver med disse prosjektene mine. Men jeg har veldig respekt for kvinner som tar et skritt ut av sin trygge ramme, og faktisk slår et slag og sier, kan vi snakke om hva de opplever, de sivile i Syria for eksempel. Så det er et element jeg også synes har vært fjernet fra noe av 70-tallsfeminismen. For det er liksom jeg og meg og jeg og meg. Og det er sant at kvinner tjener noe mindre, men det er også sant at kvinner velger også tradisjonelle yrker, og de er lavere betalt. Så du kan også snakke om, er vi egentlig, altså vi, ikke sant, er vi egentlig lavere betalt eller ikke? Vi får jo bli siviløkonomer da, med tungt lederansvar, og jobbe 17 timer i døgnet, og det velger vi jo ikke å gjøre. Og du ser kvinner når de kommer opp til et visst nivå i næringsliv for eksempel, så trekker de seg ofte litt tilbake og sier, nei, hvis du har liksom 70%, det går ikke an å ha hvis du skal være en tøff næringslivsleder. Sånn at det er noe med at vi kvinner er faktisk frie til å velge, og vi velger å bli sykepleiere. Da, ikke sant? Og det er, man kan si da at ja, da får du unnskylde seg selv, men du kan også si at jeg vil bli sykepleiere, for at jeg liker å jobbe med gamle. Ja. Dette er et liv som jeg ønsker, ikke sant? Eller jeg vil bli neglediser
designer, fordi jeg liker å holde på med negler og forskjønne kvinners negler, for eksempel. Så en høynet respekt for kvinnens lov til også å velge yrker, så kan hun jo takke ja da, hvis hun har en mann som så voldsom. Kan jo han betale middagen en gang iblant, og så kan vi være glade i hverandre med de ulike tingene vi begge to bringer inn i parforholdet. En annen ting, hvis du ser på kvinnelig lederskap, så skiller det seg også fra mannlig lederskap veldig ofte, fordi at kvinner fokuserer på, eller i hvert fall gjennomsnittskvinnen fokuserer på andre verdier enn menn gjør. Menn måler ofte resultatet i ren økonomisk gevinst, mens jeg tror nok at en typisk kvinnelig egenskap at man ser litt mer på maskineriet fra A til Å, da, at vi opptatt av trivselen til alle. Det jo en typisk kvinnelig egenskap, at vi opptatt av barn og familie. Jeg sier ikke at menn ikke det, men at det forskjeller der, det tror jeg det Så det å få fullstendig likhet, det ikke sikkert at det målet eller at det oppnåelig, men at man har friheten til å velge. Ja, og så ser man jo ofte i næringslivet, så ser du det kvinner som HR-sjefer. Mm. Altså det som, for vi har den omsorgsrollen med å passe på at alle passer inn og får de, så vi har en naturlig, eller det kan ligge en predisposisjon der for kvinner, at man velger jo, for se, hvis man kombinerer eller sammenligner med land som Italia for eksempel, der jo kvinnene fysisk veldig feminine. De har ikke hatt en sånn type feminisme hvor det regnet som mannsdominert, og da se ut sånn som Gro Elisabeth gjør, for eksempel, eller jeg gjør, eller velger å ha på seg lebestifter og liker høye heler og sånn. Det ikke i deres feminisme forbundet med noe negativt. Så man ser i Italia, og der... Der er jeg faktisk litt uenig med deg. Ja, men ser du at det langt flere kvinner i Italia som har topplederstillinger enn for eksempel i et land som Norge. Ja. Så det også et paradoks, vær så god, Line. Nei, for jeg opplever i og med at jeg har min produsent i Italia, eller vi har hatt flere agenturer derfra, og jeg opplever at når jeg reiser alene som kvinne, ja, da blir jeg respektert, for da må det jo forholde seg til meg. Men har jeg med en mann, så det faktisk spesielt hvis du ikke i storbyene, så henvender de seg konsekvent til mannen. De kommer faktisk ikke å ta meg hånden en gang. Og jeg sa til min partner siste gang at neste gang skal jeg ha direktørskilt her. Men og det hvis man har respekt for oss som kvinner, da, at de henvender seg til mannen i stedet. Men jeg føler det som veldig disrespekt. Ja, det mulig vi må sette oss inn i forskjellige kulturer der, men det veldig vanskelig å komme og diskutere jobb og faglige ting hvis du faktisk ikke blir snakket til, hvis du blir oversett fullstendig. Så det har jeg opplevd i, ikke bare i Italien, men faktisk andre europeiske land. Men hvis det kvinnelige ledere, eller hvis det ikke en mann til stede, så det en enklere situasjon. Men ja, i hvert fall fra USA da, for ofte så dessverre så det jo sånn at mye kommer derifra først, men der har vi jo hatt en del kvinnelige ledere, sånn EQ-ledere, altså emosjonell intelligens. Og det som du sier, Hanne, og i forhold til at vi ser andre verdier, men det de ser da, i forhold til IQ-ledere som går på en måte som sier, målrettet økonomi eller hva du skal få til der og da, det at de bedriftene blomstrer mye mer og får jo en kjempeekspansjon og har mer økonomi og gjør det jo bedre, rett og slett på grunn av kanskje de kvinnelige verdiene, hvor du på en måte har den der emosjonelle intelligensen, at du ser hver enkelt og ser hva folk god på. For blir du sett, for å snakke om anerkjennelse, ros og bekreftelse, så gjør du mye bedre jobb også. Det som fint at man kan utfylle hverandre som mann og kvinne. Ja. Jobbe sammen som et team. Ja. Og ikke være konkurrenter. Ja. Det gjelder jo også, ikke bare jobbsammenheng, men det gjelder jo også i samliv. At man kan utfylle hverandre, og ikke alt skal være likt. At man respekterer at man forskjellig, og utnytter det på en best mulig måte for familien. At mannen får lov til å være mann. At mannen får lov til å skifte de dekkene. Det klart jeg kan lære meg det, men det har jeg bestemt meg for at det skal jeg aldri gjøre. Nei. Skifte dekk, eller rense dusjluk, eller... Altså, det det så jeg snill. Sier også. Og så der det noen kvinner som bretter, ja, men dette skal jeg... Det klart at jeg kan gjøre det hvis jeg vil, men jeg vil ikke. Jeg synes at jeg kan gjøre de tingene jeg god på,
Og så kan mannen min gjøre det han god på, selv om han har lyst til å gjøre det eller ikke. Bare gjør det. Altså, vi har litt forskjellige roller. Og vi lever jo veldig i et, hva kan du si, ideal i dag på en måte være et kjønnsnøytralt samfunn. Jeg tror det veldig feil retning å gå i. Og mange snakker jo om det, disse seksologene, og det kan jo du sikkert også snakke om, Beate, hvordan at det nettopp forskjellene mellom kjønnene som skaper noe av den spenningen som gjør hverdagen interessant. Det nettopp at man forskjellig. Så hvis kvinnen skal bli mann, og mannen skal bli kvinne, altså mannen skal feminiseres, det ser vi jo på reklamen og sånn, det alltid en mann som står og koker, og så det en dame som ligger og hviler på sofaen, ikke sant? Du ser det en sånn virkelig sterk ideologisk... Hvis du får et sånn type samfunn, så vil ikke kvinner etter hvert føle seg tilpass, for vi, det kreves også at vi skal være mann. Alt vi gjør i hjemmet har ingen sosial status. Der synes jeg muslimer veldig flinke, for at de på en måte de hyller og verdsetter kvinnen så voldsomt i muslimske kulturer i forhold til det at det hun som bærer frem barna, det henne alle ønsker å beskytte. Det liksom, det er en henne som mor, det synes jeg en veldig fin ting. Hun hylles for å være den som føder, ikke sant? Og den som, så samtidig som selvfølgelig i den muslimske verden er en myte at ingen er utdannet og alt sånt. Det er, mener folk er leger og alt mulig rart som kvinner. Så det er mange myter knyttet til muslimske kvinner. Når vi da er inne på det, så vil jeg jo si at man er ikke undertrykt bare fordi man bruker hijab. Altså, det er en sånn ting. Det er mye fint å skjule seg under hijaben. Å, gode min, og hvis du i Iran, og de trekker av seg disse slørene ja, sine, gode min, det er Chanel-drakter og alt hva som er, men uansett, altså dette likhetssamfunnet, at det kan ligge en tyranni over også det, tenker jeg. Det er jo både og det er jo et veldig betent tema, men jeg synes jo også, det er veldig vanskelig, jeg synes jo uansett hvilke kulturer man tilhører, så er det jo utrolig viktig at vi beholder respekt for hverandre, og at folk får lov å beholde sin identitet og kultur, det synes jeg kjempeviktig. Men det som jeg synes skremmende i dag er at ja, vi går kanskje veldig feil i retning med at kvinner i dag klær seg mer og mer lettkledde, spesielt de unge. Og det kan man jo mene mye om også, men det er allikevel ingen rett. Man skal ikke behøve å kle på seg for at man skal føle seg trygg, for eksempel. Og det er en litt sånn skremmende utvikling som vi ser uten at det betyr at man ikke respekterer. Jeg føler at vi utsettes for litt omvendt rasisme mange ganger, da. Hvor vi som kvinner i vårt land skal bli fortalt hvordan vi skal være, og det synes jeg en litt skummel utvikling. Det veldig enig med deg, og det henger jo sammen med store spørsmål som vi sikkert ikke har tid til eller kan ta opp nå i dag, men det veldig viktige ting som handler om at vi selvfølgelig, ikke sant, i senere årene har hatt veldig høy grad av innvandring, og parallelt med at vi har hatt en praksis hvor vi sier at vi skal tone ned våre egne kulturelle verdier. Jeg har alltid ment at det fryktelig viktig at nordmenn i Norge eller europæere i Europa, her det vi som bestemmer hva slags kulturelle regler som gjelder, og så kan vi dra til Saudi-Arabia, der det faktisk de som bestemmer i sin egen kultur. Sånn at når jeg flytter til Saudi-Arabia, så da er jeg på besøk i det landet, selv om jeg bor der noen år, men jeg er norsk og tilhører Norge, whatever, og når jeg da ikke sånn, når andre kommer på reise hit, men problemet at vi har ikke satt de grensene tydelig, og i dag har vi overfallsvoldtekter og en epidemi av overgrep mot kvinner, som du med rette påpeker, Line, og det kan vi på mange måter også takke oss selv for vi setter ikke tydelige grenser overfor en del av de som kanskje flytter hit, som nettopp kommer fra helt andre kulturer, så dette er en av de negative sidene, kanskje, og effektene av globalisering, som vanskelig for oss i Norge. Det mai, og man går ut, og man har en litt lett kledd, og så får kjole på seg, så får man høre at man hora, og opplever, og det veldig høye voldstatistikk mot kvinner i dag i Europa. Vi snakker ikke så mye om det i media, men det virkelig en epidemi i Europa. Så takk for at du tar opp det, for det et veldig alvorlig tema. Ja, og jeg vet jo at du har vært veldig opptatt av denne omvendte rasismen også i tidligere debatter, og det, jeg synes det utrolig viktig å få frem at vi definitivt ikke rasister for det man ønsker å bli respektert for vår kultur.
Men jeg mener jo at man bør jo kunne respektere ulike. Vi skal respektere andres kultur, og de må respektere oss. Og selvfølgelig, det kjempevanskelig å komme fra en kultur hvor kvinnen er... har en helt annen, jeg vil ikke si rolle kanskje da, men i hvert fall et helt annet uttrykk da. Og så kommer du hit og møter kvinner som totalt annerledes. Det klart det blir en kulturkrasj uten like. Det forskjellige kultursfærer. Og at vi burde respektere og ta imot, når vi tar imot folk, så må vi ha den respekten at vi faktisk lærer dem opp, gir dem en innføring i vår kultur, gir dem arbeid og faktisk tar ordentlig vare på dem da. Vi kan ikke bare åpne grenser og ikke ta vare på folk. Nei, det gamle ordtaket. Så det der, men det jo kjempevanskelig. Ja, when in Rome, do as the Roman. Det jo, ikke sant? Vi respekterer deres kultur når vi ute og reiser, og det samme bør det være. Men det litt vår egen skyld også, som du sier, mener jeg. Ja. Fordi at vi tar jo faktisk heller ikke vare på det ordentlig. Nei. Man gir dem kanskje penger, men jeg mener, det jo ikke integrering, det ikke å ta vare på folk. Det ikke respekt det heller. Og med det vil jeg gjerne si tusen takk for en flott samtale som det har dreid seg om både feminisme, ulike hva vi ser som positivt og hva som negativt for feminismen. Og vi har også snakket om det internasjonale samfunnet og litt om problemene til kvinner andre steder, og også hvordan det veldig viktig at vi som lever i Europa håndhever og krever respekt for vår kultur i Europa, slik at vi kan få slutt på en del av de unåtene vi ser og problemene vi ser rundt omkring i dag. Så skål, jenter, og takk for en fin samtale. Det skål for. Skål.